Det som skjer nå en storstilt omorganisering av Statens vegvesen, fordi det skal gjøre Statens vegvesen bedre på både bygge ut og drifte og vedlikeholde både riksveinettet og fylkesveinettet. Og det derfor vi gir fylkespolitikerne som ansvarlig for veinettet anledning til å ha sin egen administrasjon. Og i tillegg til det effektiviserer vi altså Statens vegvesen slik at vi får mer penger til drift og vedlikehold i stedet for til administrasjon. Transport og logistikk en av de store og viktige konferansene i norsk transportsektor. I slutten av september så møtes vi alle der. Der bør du også være.